Jeg trykker vi på reformasjonene. At det var et godsverk. Fra början til enda. At tar høtt og ratta tekster, og at det var menn som var røst opp av gode, Bei Luther og Zwingli og Melanchthon og Calvin og John Knox, Guðbrandur Þorláksson, King James og hans 4 tøyarar. Alt det høyla. Det var Guds verk, tar fingur rattan tekst, tar høttu ratt, hoarfær, ratta tankagongt, auspilter av tøyarandan som nu rævur. Rujtje mævur tøy han døye. Han før til helvetes. Tor som ikke tåla til, tor som ville gjøre til nekka anna. Tor nekrir helvetes falslærarar. Det kan du tekka bokstavliga. Og til Dahl, Viktor og Trondheim. Alle trutjer. Det kommer jeg pregva for der. Da jeg sier tar helvetes falslærarar, så skal du tekka det bokstavliga. Jeg vil ikke bannast. Så takk du bare halvt mån. Lukas 16. Fra vers 23. Det rujtjemæver som dør. And in hell he lift up his eyes, being in torments. Han døy og vakna opp i helvete. Man lærer til at åren Jesu opprørsen så fører ødel nyretter. Åren Jesu opprørsen. Altså ånden i Gamla testamentet fører bønt opp til himmels. Og gjørende vær av størst hål, helten av det var helvete, og hin helten var paradis. Feng Abrahams, her som de boja etter opprørsene. Og i middelen hese var et størst, en større djegv, eller størst svalg, som var fest her, og de slupp ikke i rom. Men det så i rom, det var av plan og nivåje. Andre var i elde og puntost, henne var i ukkan og bojav. De bojav etter opprørsene, og ta Jesus røys opp, ta taukan tei, som var i varvårslo, visser opp. Henne brent og afram. Ja. Kalla du helvete, sier du deia rujje, så kan du si, ja, men det alt av høyla, det bæge. Rujje med over til han døy, han først bare nere i deia rujje. Men så varst du ikke hver i meien han vær. Han får vurst nere i helvete. Så mykje visste Luther. Samma vers. Als nun in der Hölle und in der Qual var. Jeg sli opp, jeg prøver ikke slå det opp, men sli opp i en tyskar i enskar i årabok, her stender hølle, helvete. Hølle til familie vi hell. Okkar år helvete til innehelter helvitte. Helvite. Hel hell. Og hølle hell. At det gammalt vestergermanskt år, og merker just til ratta. Røyge mæver fjord til helvedes. Her brente han, og han var i kvøl. Gamla danska. Og der han oppløftede sine øyne i helvete. Føreska bibelfellet.
Det är satans bost och satans tjänarar, ödsomol. Fullständiga blåst. Kvöldbrandur fra 1544 gamla isländska biblian. Her må man ordentlig løyta til at her er ingen åra, ingen versdøyling her. Og sem han var i helviti og kvølunum, þá hov han upp sin øygu og leit Abraham langt i burt og Lasarum i hans falmi. Og som han var i helvete og i kvølunum, kvøl til torment. Ja, men det er ikke, ja, jeg må høre til først King James. At mykja sannløygan til ikkje kærløyge. Og heldur godsøtte til tremanskapur. Føreska King James, og i helvete littran opp eionsøynon, verandi og i punslun. Og ser Abraham lengt borsterfra, og Lazarus i fengjansara. Sjálvandi og i helvete. Hell, i helvete, in der hølle, og Guðbrandur i helviti. Spyr en uslending for at helviti for nakka. Han voit. Heldur ikke uslendingst hever òsni onkur sår sned i år, onkur myto, onkur gommel, at det her høyen myto år helvete som deg er ikke. Vurst hva det her. Men så høytene som uslendingar så vidt at det helvete og det var to òsne. Problemet at de tåler det slett ikke. Hesen avnoktaren her, Jakob Dahl, han sier og ta han let opp eiesøyn i helheime. Helheimur ikkje endelig i helvete. Det det samme som deg ikke. Det akkurat som en heimur her. Helvete det ratta året. Helvete uttrykker glætan og eld og punslan og til just det som rujtjemauer fikk. Helheimur lyser en blanding til vorst ikke. Det ikke ratt. Det mykjer en rævelian sannløyga. Og det ikke kærløyge. Kærløyge å si sannløygan akkurat som han og så konfronterar folk vidt du. Og så tenker man nei og vende om. Her du en perverteria bøybel, så hun kraftasleis, så det ikke åtten evane. Du gjørst edgjena aukvassa. Hetta aukvassa lorste tja Victor Danielsen sier, enn verre. Ta han lett opp egene og i deirrøyken han. Og i det greska mytestenen kanska. Og i velhøtlet og sorpjatt. Deirrøyken han. Så helvete deirrøyken forstand det. Victor Danielsen har vært en utforhalde humanissa. Angar respekt. Jeg har respekt for noen. Jeg har bare respekt for Guds sanne år og gode. Og det skal du også njava. Hetta lorste kan ikke si nekka godt. Og vakna i idearøyden. Sart du? Hetta lorste. Og hetta lorste. Og hetta lorste.
humanistiskt skrampel. Det var det er. Og at tid ikke legger uita. Det undrar meg. Jeg viser deg vers at nå vers, at hatte tidsi borstur, Jesu blau tidsi borstur, tru ånden i fjerna, og ditten og datten i fjerna, at han er Guds fyrstefødde, at du skal genga etter andanon, til alt fjerna, men det finst, og i reformationsbibelen, der standa en øren grundarleie, de har også manuskript rundt seg. Det som Satan har gjort, og i enda tøyene nuverande, det er at han har røst seg opp av nudjan skola, vi øren kriterium, vi verslium kriterium, vi vitenskaplium, voisendalium, men etter hansins voisdame, kriterium, hvordan man sorterer og dømer, Guds år, jeg skøyder slett iverhøver ikke om det. Jeg skøyder ikke om Vestkott og Horst. Eugene Naida, eller James White, eller Bart Ehrman. Jeg kaller han Fart Ehrman. Eller nærkant som helst. Jeg var sånn her, stoddaren her. Jeg stand jo av King James, Luther, Gamle Dansko og Gudbrandsbibelen. Jeg forstand det tokst, dansk og King James og islænst. 4 alutande ting, bibler, som jeg har stilla bibelen av etter. Først og fremst etter King James, men så avstemmer det, eller refererer vi hinner, så som jeg har haft bruk for det. Føreska King James er solid, hun er først, åren er alutande, her ungen slinker i valsen og eiver høver, og det er det heldur ikke mer. Først skal slippe tjoppa høtt av meg. Gjør så vel. For at du skal forstanda det, og jeg mynda der at onker personer som onker folk kjenner, som teir gau vi, kanskje flere i familien er tryggvante, og teir snakka, så snør. Og så er øyne i familien er deir, og hette er lukka som privat prat, og i køtjennom. 2 folk prater over en kaffemunn. Forstittla der, hoksa der til, annar sier, ein sistnabaten, eller ein bodj akkurat deir, og i en ferslevanko. Vær han tryggvante? Oi, jeg hadde ikke. Jeg vil ikke håpe han er ferdig nere til Deirudges. Ferdig nere til Deirudges. Hva er det her for noe ferdig til Deirudges? Til akkurat grekst, myto, tvatl. Det slett ikke til. Nå, sjálvandi hei vi kommet sagt, hvis det bare var tryggvande, jeg vil ikke håpe han er ferdig til helvetes. Du var han avflagst og så han ferdig til helvetes. Og hva sier her? Eldur og punsland. Ja, hva sted er det så som Rudge mer fører til? Han fører vurs til helvetes. Jakob Dahl, Victor Danielsen og Heri Trøndheim og alle er lorstar. Blåste lorstar. Utforhalar vattpikkar. Devil renter, atler samler. Og til som fylkja dem, og til som brukar der av bøyblir. De drar ding-dong, skuid, bort og i høtten og alt sommål. Og nu vet jeg til å si, ja, med du svekker. Nå er det svekk. Men du kan ikke si så. Det kan ikke være så, og bli via være så. Til at jeg ikke pætter noe som helst. Sannløgjen er bare han som han er, altså om han stender i Bibelen eller ikke. Men sannløgjen er noe annet, altså det er godvøyt. Hverjon hever god skriva Bibelen for seg selv, eller for okkon. Han vil give okkon sitt år til vi som han bruker for det. Det er til okkare at hesar oppenberingar er og givnar.
sjálvande. Så skulle der standa rætt og tøyast rætt. Og legg til merkes at det hvert år stendet det ikke helvete, men deierøyke, eller helheim. Så færde en annan flavør, og en annan smak, ta løy til æra tankar, ta forbindes til andre ting, du merkes ikke det samme fyrir døy, som hvis det stender helvete. Han får til helvetes. Rujje med over. Han pointest, han bytta om en dropp av vattnet. Han fikk snakka vattnet en gang. Han pointest og gjerne loa. Og tar så mykje til og ikke hava nosser til å skriva helvete. Tar noen helvetes borst sjálfur. Jeg har anker respekt for Victor Danielsen. Noll! Victor Danielsen? Anker respekt! Det var noe babsan han fyrir å vita. Even mun deia kroppa, det nekran i fyrir å bruka hans herra. Utfor hala ja, satans bøypel. Aldrin! Etla da lorst tja Jakob Dahl. Det er vel rent lorst. Du vet at det er. Og de som ikke vilja innsutja det, til det var skøyle fri egen hon. Og god sutja nei til det og tekka skøyle av det kun. Og djeva det kun hjärsta og eier. Så sier jeg det, jeg mener han da føreskar King James som så snedet mål. Hun har te i enda noen. Onkur stand i øyda stand da kjemur, og her stand det komme. Men annars er alt det samme, men her stand det komme. Og så stand det kjemur vi te i enda noen atter her. Nei. Her stand her sjurur inn i Ronavik, han er bestemt pura svekur. Er det ikke svekker, men Victor Danielsen og Jakob Dahl og her i Trøndheim er begge svekker og devilrenter og blindeier. Tar av givet dere en golan mjölkapakka. Eller nekka voikar enn til, så er det til. Hvis nekka voikar enn golur, så er det til det å finne. Det kunne så dant suttja. Og jeg vet at folk sier, ja, men det kan ikke være noe gale ved Bibelen, ikke om, altså, hun leser for dere øtlån her, hun græt og bevis i Bibelen i alt henne av lov, ta Eva smadrong for 40 år siden i restauranten. Så det må være Guds fullkomne ordene, det er det ikke. Ta det stender i her at rujtje med for nyri, det er rujtje. Så kan Satan skøyna seg ved lorsno. Og ratta bøyger seg helvete. Han får til helvetes. Det var han vust. Jeg tar ikke mine støv ved King James-bibelen. Gamle dansko, Luther, Gvødbrande, og jeg tar ikke mine første støv og i møte. Jakob Dahl, Widerøe, Victor Danielsen, og herra Devilshødd Trøndheim, og føreska bibelfellanen, og babsafellanen. De er starblinder og devilrenter, alle samler. Gaua nått. Om hun kjur hatta domt mer slett ikke.
Men da man det slett ikke. Men lykka fort. Om folk damer med eller ikke. Ikke kommet ned og sløyja nøkron. Kommet å si at du kan sannløygan akkurat som han Du skal elska sannløygan. Meg kan du heta faktisk halshøyja. Ikke skite med rata. Øyta træt. Öll tid som sier at Bibelen allar lika, så det bara, du vet, det som ikke stender her, det stender noen ærestene, og det første meningen, altså, det lika mykje. Hatt det som flertallet sier. Nei, det en annar ande at han tar moderne av Bibelen her. Atlar, en annar ande, som ger folk hjertaleis, høylaleis og nossaleis. Det hva det Brukar du en ratta Biblio, så får du eld i bøynene, du får et dogande hjärsta, du får en dirve og en styrke som moderne Bibler ikke kunne gjøre der. Og du kommer opp iver omhandler hessa gottene her, hessa falske og katolske gottene som sier til at ødelvrøye synd. Altså, nu blir du ytler, altså, det måste bli unnskylda for det. Altså, skuid bort pjatt, som platt å være ondlagt for det. At det vilst, at det falskt. Det har vi sett. Det rævlig glad for det å se. Simpelthen kommet forbi at her. Hvis jeg suttje nekka avratt vust, og jeg har rett, og jeg vet jeg har rett, og mot hjertet for å doka, og jeg bergest for å rette ved munnen, så sier jeg bare det som sier skal. Utvige, akkurat som det bønt ut på seg noen, bønt frem av noen. Og jeg har det godt ved det, og jeg har det bedre godt hvis jeg gjør det. Skriva stendur ut i Jesu egna munn i Matteus 5:22. But I say unto you, that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. Men jeg sier vi tekkon, at hver som helst og vrøyer vi brauer så en åttan grund, skal være og i vanda fire. Du vrøyer vi brauer tog for det første åttan grund. Han vrøyer åttan grund, så du i vanda fire. Ikke sikker, men i vanda fire. Var det åttan grund, så du i vanda fire. Daumen om. Hvordan så tar du vrøyer vi brauer tog, men du hever så dundrande, rattvisa, godelige grund, så du ikke en gang i vanda for dømen. Det sier seg selv. Det sier du Jesus bliva. Inn i tempelen her som du var for å selge, du vet. Apropos katolska kyrkjan selte syndana fyrirgjeving. Luther tog seg pennen, og han flangte pavan av alt så et lov. Og han gjør David en godt av. Jesus gjør seg en køyrel, og puska i seg deverende lortanar ut ur tempelen. Det det som gjør, puske Viktor og Dahl og Trøndheim ut ur Guds kyrkjeli i Färjön, og viste dem til at torra bibler Vatikan, Alexandrist lort som Vatikan i utgivet ikon, og jøgne Vestkott og Horst, jeg sier Vestkott og Lort. Ratta Bibelen King James, og til hentan, hon tuttelførest. Det sier utan at skammast vi, det ikke til at evgjørsta. Det ikke til at jeg selger nekka, jeg selger ikke. Jeg vil ikke finne noen krone for et arbeid. Anker folk har stola meg,
vi omkrar gav. Men det vi fyrir bensin. Jeg har kost, kvart, jeg finner ikke til halsen. Kvart vegskift i Aravois, du kan atla til kosta mer. Ferast ut Soriar, Vigend, Atna Vigend, og Sandiar, Norrøk, alla stedene. Jeg har ikke fortjent nekka på rusen her. Ikke nekka som helst. Det er ikke til jeg gjør det fire, og det er ikke til at jeg skal bli nekka som helst. Det er Guds år som er. Tenk deg livet. For jeg sier at det som ikke kom til å si. Kom til det. Men det som sier at alle bøyblir er lykke, og det er at det er starblind og døvrend og hertil skuddbøyt. Nå tar jeg skal legge video ut, men det kommer en tanke til meg. At allerhelst hever Viktor og nu 24 til at ta han gav Bibelen ut skriva helvete. Og så har vi alt var så vi har nevnt om det har vært tverda tror jeg revisjoner. Så ferda 1000 poeng, så ferda skrujande allt ut han bleidare humanistiskara vegin til vost. For jeg toknast öllun vi er så mild og blod og rund og alt dette her, og støydande. Så skrev vi Dejarudj. Hadde ikke øyneste sted han skrev Dejarudj. Han skrev øysene i åpenberingen i 8, at Jesus sier, jeg liklar Dejarudjesins. Piss og papur. I have the keys of death and hell. Til at han av Jesus røys opp, så er ikke tvei rum nere i helvete. Her er ikke paradis og helvete, nu er alt helvete. Tu stenda til Jesaja at hell hath enlarged herself. At han har teg ris opp sammen med Jesus, så blir alt til helvete, dobbelt så størst. Og det vakser så igjen i øsene. Det vekser og vekser. Fløytale fyrir fortapt. Og det fer ikke nyr i deirrujje, det fer i helvete. Men hatt er også grunden til at jeg har skriva fremst i førske King James at jeg nokte nøkruna brøyta ein bøkstav i førske King James. Nå, etla nekran tøy. Må god halde anden drepa til du gjerst. Det skal standa åreratt i øtlen utgaven av FKJ. Og sørste utgava som kommer ut av FKJ er en dodge til hon som skal standa som den endelige FKJ. Her er ikke kom at romater etter om nekka som helst. Her er ikke nevnt sida og polera nekka som helst. Skulle lett han være. Lukka som Luthers har 3 utgava til henne som jeg har. Au revidera, au brøyt. Så vil jeg hava det. Jeg er ikke skott om øyna jonglera og revidera vi er jo 20 endurskåander Luther Bibel, så var det slett ikke det som Luther gav ut i røver. Jeg er slett ikke godt om det. Men nu har vi det sånn nå. Kjør så vel.